En god PowerPoint, eller annen eventuelt skrive stikkordtavle, eller hva læreren velger å gjøre for noe, men at det på en måte kan hjelpe veldig hvis det kan gi litt oversikt over hva vedkommende har tenkt å snakke om. Så når det da kommer først en PowerPoint med, kanskje til å begynne med helt stikkord for hva forelesningen skal dreie seg om, og deretter etter hvert gå gjennom hvert nye lysbilde på en måte ikke bare illustrasjoner, men også stikkord for hva vedkommende har tenkt å snakke om, for det er det mye greier, i hvert fall når en skal ta notater, og vite hva det er som er det viktige, og hva det er en må tenke på. Det er kanskje lettest å knytte det til to sånne begreper fra den kognitive psykologien, da, nemlig, som for så vidt er dagligdagse begreper også i noen grad, nemlig oppmerksomhet og arbeidshukommelse eller korttidshukommelse. Så oppmerksomheten, det har vi alle en følelse av ikke sant? Det er det vi retter, det vi forsøker å konsentrere oss om her og nå, og på en måte bearbeide, og korttidshukommelsen, det er det vi har i hodet til enhver tid, og på en måte jobber mentalt med. Og begge de to, hva skal vi si, delene av det kognitive apparatet har jo en tydelig begrensning i sin kapasitet til å bearbeide informasjon, da, hvis vi skal bruke de ordene som er hentet kanskje da, fra et sånt kognitivt perspektiv. Altså jeg tror jo man kan tenke på det helt sånn banale. Gitt at vi har begrenset kapasitet til å bearbeide informasjon, så gjelder det å forsøke å ikke overbelaste da, ikke sant? De systemene våre vi har for å bearbeide informasjon. Og det kan man jo nok så sånn, virker jo litt sånn trivielt, men jeg tror kanskje ikke det er det, og vi har en tendens til å glemme det. Og det er jo at i hvert fall i de undervisningsøktene eller delene av undervisningen vår, hvor vi jobber med en type, vi ønsker at studentene skal ta til seg en informasjon som kanskje vi hjelper dem ved å servere på en eller annen måte. Da. At vi tenker litt på hvordan vi serverer den. Altså, det gjør jo alle undervisere. Alle undervisere tenker jo på hvordan de serverer informasjonen når det er det de gjør. Så det er jo ikke det. Men hvis man tenker litt spesielt på kognitiv kapasitet, så tenker jeg at man av og til det kan være en hjelp i det. Fordi det kan bety for eksempel at man passer på at man ikke har en massiv, jevn strøm med informasjon som bare fortsetter og fortsetter og fortsetter. For da faller man av. Altså, da blir man sliten i oppmerksomheten, og man får ikke plass til alt i arbeidshukommelsen, ikke sant? Før det kommer ny informasjon og bare dytter ut det som man prøver å gripe fatt i. Ikke sant? Så ta det med ro. Del ting opp i segmenter, det tror jeg også kan være veldig lurt. Og så er det jo et annet, altså dette snakket vi jo litt om før vi skrudde på mikrofonen. Vi snakket jo litt om det her med at tidligere kunnskap er viktig for muligheten til å forstå og lære ny kunnskap. Og det er noe som de fleste læringsteorier har felles, ikke sant, argumenterte du for, og det tror jeg jo du har rett i. Men det er også en ting som hjelper oss med kognitiv kapasitet, for at hvis vi har en forståelsesramme vi kan putte ny informasjon inn i, eller få til å passe på ny informasjon, så fører det til en slags hva skal jeg si, virtuell kapasitetsøkning, ikke sant? Fordi det gjør oss i stand til å liksom klumpe sammen og organisere i større enheter alt det som egentlig er ganske mye informasjon, og dermed så kan vi liksom gape over mer da.
Så det å hjelpe til med den organiseringen, det tror jeg veldig viktig, og det tenker jeg i utgangspunktet jo det også noe de fleste undervisere gjør, men etter at jeg begynte å bli opptatt av hvordan det kognitive perspektivet kunne anvendes i en lærings- og undervisningssammenheng, så har det hjulpet meg til å være mer bevisst på den organiseringen når jeg presenterer informasjon. Og det handler litt om å segmentere, og så handler det litt om å hjelpe til med å bygge disse altså, det jo gjerne et forhold mellom de ulike delene i et budskap, og hvordan ser det forholdet ut? Kanskje kan man visualisere det på en eller annen måte, og kanskje kan man, hvis man da presenterer et budskap som litt langt og komplekst, at man da på en måte vender tilbake, ikke sant? Zoomer litt ut og viser denne organiseringen. Ja, nå vi her, ikke sant? I stad var vi der, og vi fulgte den forbindelseslinjen, og nå skal vi hit, og at man hjelper til med å på en måte bygge ut de der forståelsesrammene som vi kan gripe all den nye informasjonen med. Så det knytter seg til det og i hvert fall de undervisningsformene hvor vi kanskje først og fremst, eller i hvert fall delvis, jobber med å presentere informasjon for studentene som vi tenker på en eller annen måte skal ta det til seg da, og lære det. Så det kanskje mest sånn direkte og banale måten å gjøre det på. Så finnes det også mer sånne nyanser i dette her som litt interessante, og det knytter seg jo til kunnskap som man har forsket fram i kognisjonsvitenskapene, da, nemlig at vi bearbeider, altså vi bearbeider litt ulike typer informasjon i litt ulike typer, man kan tenke på det sånn delvis metaforisk som ulike subsystemer eller sånn, sant? Så da gjelder det å prøve å unngå å liksom presentere konkurrerende eller informasjon som konkurrerer om den samme informasjonsbearbeidingsressursen, sant? Så hvis jeg har et verbalt budskap som jeg ønsker at du skal høre på hva jeg sier, og du skal bearbeide ordene som jeg sier til deg, sant? Så det en ulempe å samtidig ha en masse andre ord som jeg ønsker at studentene skal se på. For da får du altså du får samme type informasjon som konkurrerer om den samme informasjonsbearbeidingsressursen. Da blir det krasj, ikke sant? Og så går de glipp av litt av det som står på PowerPointen, og så går de glipp av litt av det som sies, og, sant? Så det en annen et sånt enkelt grep da, som jeg tenker hjelper i den typen undervisning, at man passer på at hvis man bruker ord på visuelt, at det et veldig godt samsvar mellom det man sier og det man presenterer med skrevne ord, eller at man begrenser veldig det man sier med skrevne ord. At det begrenser seg til stikkord eller helt korte fraser, eller veldig sånn at man ikke presenterer mye av det på en gang, sånn at det blir en konkurranse. Sant? Og der kan man prøve å heller vise noe visuelt, som kanskje noen ganger, det ikke alltid at det like lett, og at det finnes like naturlige måter å oversette noe som i utgangspunktet veldig verbalt til noe som visuelt, men noen ganger går det an, og da kan man på en måte forankre det man sier i noe man kan se som mer sånn, har mer rommelig utstrekning, den sagt, og ikke så verbalt. Fordi da unngår man den konkurransen mellom, eller om den samme informasjonsbearbeidingsressursen, fordi vi jobber med litt andre deler av informasjonsbearbeidingsapparatet når vi prosesserer visuell og rommelig informasjon enn når vi prosesserer verbal informasjon. Men så tror jeg jo også at så har det med mengde å gjøre, ikke for mye, ikke for fort. Men så tror jeg jo også at det kan være lurt å tenke så det andre ting som foregår i en undervisningssituasjon som vi kan bruke mental kapasitet på og kognitiv kapasitet på. Og nå jo ikke, altså, det ingen motsetning mellom det å ha et kognitivt perspektiv på læring og undervisning, og det å være opptatt av andre aspekter ved
ved læring og undervisning og den menneskelige psyken og sånn. Og en av de tingene som kanskje ikke har man har vært mest opptatt av da i et kognitivt perspektiv, det er jo følelser og motivasjon og emosjoner som er der i en undervisningssituasjon. Men det er jo også en ting som vi bruker mental kapasitet på. Hvis vi er studerende og er i en læringssituasjon hvor vi føler oss usikre og utrygge, så bruker vi deler av den kognitive kapasiteten vår på å bearbeide ting som vi kan oppfatte som truende eller litt skumle i den situasjonen. Og det hindrer jo også at vi bruker mye av den kognitive kapasiteten vår på det vi aller helst skal bruke den på, nemlig læring. Så jeg tenker at det er også en ting man kan tenke på, at man kan gjøre det man kan da, for å gjøre studentene trygge i undervisningssituasjonen. Og det er jo særlig når de skal gjøre noe, og det skal de jo helst gjøre. Altså, det er begrenset hva man kan få til, tenker jeg. Altså, man kan hjelpe studentene noe til å lære ved å presentere dem informasjon på en god måte. Men det viktigste for om studentene lærer, det er jo hva de selv gjør for å lære. Så jeg tenker det viktigste man kan gjøre er å støtte dem i å gjøre det de må gjøre for å lære. Og det er ikke først og fremst å høre på at vi snakker, men det er å jobbe godt med stoffet på måter som gjør at de lærer det på den måten vi og de forhåpentligvis ønsker å lære det. og det å gjøre ting som du ikke mestrer, sammen med andre som du jo mer eller mindre bevisst eller ubevisst tenker at også vurderer deg og hvor smart du er kanskje, eller hvor flink du er til å få til ting og sånn, det kan skape utrygghet hos noen, og da kan det være en god ting å tenke på det også, tenker jeg, for det har også med kognitiv kapasitet å gjøre. Hvordan kan man gjøre en undervisnings- eller læringssituasjon så trygg som mulig? Ja, og det kan handle om å forberede studentene godt, være tydelig på hva det er vi skal gjøre, forklare at vi skal begynne med litt enkle ting, og så skal vi gå videre til litt vanskeligere ting, og dere vil se at dere ikke kommer til å få det helt til i begynnelsen. Og, ikke sant? Så det er mange sånne ting man kan gjøre for å trygge studentene i læringssituasjonen som hjelper til da, med den kognitive kapasiteten. Ja. Og så tenker jeg også at man kan vende tilbake til de samme tingene flere ganger, ikke sant? Man kan begynne med en kort og enkel introduksjon, og så kan man på et senere tidspunkt jobbe med det i en mer sånn anvendt fase kanskje, og så kan man bygge det ut når man har sett litt hvor vanskelig og hva er alle nyansene i det, og så kan man, ja. Og det kan også hjelpe til med den kognitive kapasiteten fordi man gradvis bygger en forståelse og bygger opp på en måte de strukturene vi bruker til å gripe ny informasjon med å hekte på stadig mer og bygge ut liksom våre kart over informasjonslandskapet vi prøver å liksom gjøre til vårt eget da. Mm.